Før kaffetrakterens tid var kokekaffe den mest vanlige måten å tilberede kaffe på. Fyll friskt kaldt vann i kaffekjelen. Gi vannet et oppkok og trekk kjelen vekk fra platen. Doser 6 måleskjeer kaffe per liter vann. Rør om og la den trekke i 6-8 minutter. Kokekaffe er enkelt å lage og gir en smakfull og aromatisk kaffe.